Stavanger, the most beautiful city. Her er ikke engang hundene ute, etter de en oversendelseskommentar til disse bildene fra Stavanger. Det ser noe skikkelig grått og trist ut. Og så er det ikke noe særlig håp for noe bedre vær. Det skal rett nok være bra vær på lørdag da. Men bortsett fra det gode været på lørdag, så skal det slutte å snø i dagesvis og være surt. Huff, huff. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hetenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksen.